Burde jeg kanskje følt etter? Det er veldig langt fra dette her. Ja, men jeg tør ikke å begynne med det nå, da. Men skal jeg gjøre alt der borte, da? Ja, nå kommer jeg hit. Skal du gjøre alt det der borte? For hvis ikke, så må jeg virkelig begynne å zoome her. Ja, det har vært veldig fint. Tenk deg det, i oktober, Linda, så er vi der. Innkalling fra sitt. Innkalling fra sitt. Her er på landslaget, altså. Sånn hund får du, Linda. Snart. Ja, i ett minutt. Jeg kommer ikke til å kjøre den i ett minutt. Jeg kan godt, men... Du kan teste også din fellestekk etterpå, kan du ikke? Teste din fellestekk. Skal man stå her i ett minutt? Og hunden skal ligge helt stille. Ikke røre på noe annet enn hodet. Så når den har gått ett minutt, kommer man tilbake. Du kan jo bare spørre om ting. Var det siste? Under trening sånn.